Jeg trives utrolig godt i Berlin. Det er en helt fantastisk by. Det er en eksplosjon av historie, museumer, idrett, kultur, uteliv. Så jeg er utrolig heldig for at jeg har fått lov til å oppleve å bo i denne byen her, da. Hun er 28 år, verdensmester i boksing og både verdensmester og europamester i kickboksing. Nysingel og klar for verden er hun klar til ny titelkamp når som helst. Det gjelder alle bokserne hos Cecilias promotor. Vi er vel egentlig innstilt alle på at det kan hende vi får kontrabeskjed om at vi må kanskje gå en kamp veldig raskt. Da. Så alle er i god form sånn at vi kan starte oppsparingen på ganske straks og gå kamper. Auch in Deutschland ist sie sehr, sehr bekannt. Wir sind nun mal mit der größte Boxstall. Sie hat einige Kämpfe gemacht, die auf der ARD oder dem Mitteldeutschen Rundfunk gezeigt wurden. Auch im Vorfeld von Arthur Abraham in Amerika. Dadurch ist sie auch in Deutschland bekannt. Jeg trener jo to ganger om dagen, og i helgene ser jeg ofte på representasjonsoppdrag fra arbeidsgiver. Også er jeg av og til i Norge for å gjøre litt forskjellige ting. Arbeide litt, holde bra miljø med sponsorer, gjøre noen intervjuer. Jeg har begynt å holde litt foredrag, det er jo kjempegøy. Med mannlige verdensstjerner som sparringspartner har Sauerland Event i Berlin store planer med Cecilia. De har allerede begynt med planen om en USA-karriere, kanskje allerede i januar neste år. Det er jo verdensomspennende, et av de største promotorselskapene i verden, og det har jo flere mannlige verdensstjerner. Så jeg føler jo at jeg må gjøre noe litt ekstra da, for å prøve å bli lagt merke til da. Cecilia ist eine sehr attraktive Kämpferin. Ich kenne sie schon, da war sie noch Amateur. Und ich dachte mir, wenn wir sie für unseren Stall verpflichten, dass das eine gute Bereicherung unseres Boxstalls ist, dass wir also praktisch in Norwegen anerkannt werden, dass wir in Norwegen auch unsere Kämpfe gezeigt werden. Altså det med USA, det er en sånn liten idé hos sportsdirektøren i Sauerland nå. Så om det skjer eller ikke, det er jo veldig sånn usikkert da, for det, sånn er proffboksing. Men det er absolutt en drøm som blir virkelighet hvis jeg får lov til å reise til Amerika. Ja, fremtiden min, det er jo å være proffbokser, er jo et ganske usikkert yrke, for å si det mildt. Så om vi holder på et par år til, det håper jeg selvfølgelig kan gjøre, man vet aldri, men jeg håper at jeg kan holde på litt til.